Den største delen som jeg sliter med er jo at jeg må sone. Jeg må i fengsel for det jeg har gjort. Jeg må i fengsel fordi jeg har vært så innmari dum og døttet av kroppen min med ulovlige substanser som har gjort meg til en annen. Jeg har utøvd vold mot uskyldige mennesker, og det må jeg stå for den dag i dag. Jeg var jo en av de gutta som var litt tynn på skolen. En kamerat av meg trente en del kickboxing, så vi to bestemte oss da sammen for å begynne å trene på helsestudio for å bli større og for å bli sterkere. Måten å gjøre det på, det var rett og slett å begynne med ulovlige stoffer. Og når vi så hvor svære de andre gutta var, hvor sterke de var, så var det jo veldig fristende. Det var en utrolig fristende tanke å se hvor populære de var blant jentene. Så det ga en vanvittig kongefølelse å gå rundt og være den store, sterke, tøffe karen egentlig. Når man begynner å bruke det, så blir alle personlighetstrekk i deg veldig forsterket. Om man har litt temperament fra før, så blir det veldig forsterket. Om man har litt sjalusi i seg fra før, så blir det veldig forsterket. Og etter hvert så ga ikke de anabole steroidene den samme typen kongefølelsen lenger. Det vedvarte ikke, det ga seg etter hvert på sikt. Og da ble det jo sånn at jeg begynte å leite etter noe annet å erstatte det med, for å opprettholde status og for å opprettholde det jeg var. Så det førte til at jeg begynte å eksperimentere med andre ting. Vendepunktet for meg, det var den dagen hvor jeg sto på arbeidsplassen min på morgenen, og nesten helt ubevisst så tar jeg fram da posen med kokain, og jeg legger opp da en hvit stripe på nøkkelen og skal til å ta den. Da gikk det opp et kjempelys for meg. Jeg bare la det fra meg og fant ut at her må jeg ta tak, her må jeg få hjelp, rett og slett. Emilie har jo vært en av de, om ikke den aller største motivasjonsgrunnen for å komme ut av dette her også. For datteren min er jo det aller helligste jeg har. Jeg ville jo dødd for henne. Jeg ville gått gjennom alt for den jenta der. En del som er verst for meg med dette her, det er jo med i forhold til Emilie, i forhold til familien min og i forhold til vennene mine. Og de ekte folka jeg hadde rundt meg, kan du si, som måtte lide av dette her, egentlig. Det er klart at bruddet med mammaen til Emilie, det må jeg ta på egen kappe. Det er jo selvfølgelig min egen feil, og min utagerende atferd og voldsomhet, sjalusi. Det er ikke enkelt å leve med en sånn mann. Så fikk jeg jo en del fysiske skavanker av det også. Det begynte å utvikle seg da rett og slett kvinnebryster. Det førte til at jeg måtte operere. Jeg tørte jo ikke å gå til fastlegen min med det. Det var alt for flaut. Så jeg oppsøkte en privat klinikk. Havnet på et litt sånn ymse kirurgsted i Oslo by. Og få jobben gjort der, kan du si. Jeg er jo i dag i den situasjonen at ting har gått veldig bra for meg. Jeg har vært helt fri for både kokain og anabole steroider i lang, lang tid nå, og ting har gått veldig bra. Jeg har fått en kjempebra jobb som jeg trives med og som er veldig motiverende. Jeg har datteren min å jobbe for, jeg har masse gode venner. For meg nå så er det kjempeviktig å bare fortsette den sunne utviklingen som har vært, og komme seg inn og bli ferdig med soning, bli ferdig med straffa, få gjort opp for det, og
samtidig bruke all den tyngden og erfaring jeg nå har fått med både å ha levd det livet jeg har gjort og vært I fengsel og alt mulig og bruke den tyngden nå maksimalt til å gjøre noe positivt ut av det snu det negative om til noe positivt formidle dette her videre Jeg håper at jeg for Emilie kan være den pappaen hun, hun ser opp til, som hun beundrer og som hun respekterer. Den ærlige pappaen, den rolige pappaen, den pappaen som til stede, både fysisk og psykisk. Det jo ingenting jeg ville gjort... annerledes for henne enn å bare gi alt, rett og slett.